All aboard! Hallo, Runar. Og i dag så skal vi ha om arealeininger. Og da jeg tok med meg en bok her. Denne boken jeg sitter i før, dette er Store norske leksikon, sånn som vi kjøpte i gamle dager. Det var svinedyrt, og det var alle møblerte hjem måtte ha et Store norske, så det kjøpte jeg i ungdommen. Her står det om flateinnhold, og vi kan se her at under flateinnhold i leksikonet så ser vi disse formlene for areal. Og vi vet at lengd, det er sånn som en side i kvadratet her, det er lengd, mens en flate er hvor stort noe er i to retninger, i to dimensjoner. Så vi ser her at alle disse figurerne har to dimensjoner, at de har en utstrekning, så du kan tegne rett på papiret her. Vi skal se når vi gjør om på sånne eininger i to dimensjoner, for det er ikke helt det samme som når vi gjør om på en dimensjon. Vi vet jo det at når det er en dimensjon, så er det jo sånn at vi har en lengd, og hvis vi sier at her har vi 1 meter, sant? Hvis dette er 1 meter, så så er den samme lengden også lik 10 decimeter, 100 centimeter eller 1000 millimeter. Eller hvis jeg går andre veien, så kan jeg si at det er det samme som 0,001 kilometer. Så han tar med tusendels kilometer, altså det er en meter. Og her får vi et direkte forhold til disse dekadiske navnene. Sånn som kilo betyr jo tusen. Hvis du er en kilometer, så er det jo 1000 meter. Deci betyr tidel. Og her ser vi at når vi snakker om tidels meter, så er vi 10 tidels meter, når vi har 1 meter, ikke sant? Og sånn kan vi fylle disse dekadiske enhetene med centi og milli, som betyr hundredel og tusendel. Helt entydig direkte, men det kan vi ikke når vi har et areal. Når vi har et areal her, la oss si at vi har et kvadrat her, så er 1 gang 1 meter, ja, da ser vi jo det at det bare å tegne opp i decimeter her, ikke sant? Hvis jeg skulle tegne opp decimeterne her, som fører at dette er 1 decimeter, så vil jeg finne mange flere kvadratdecimeter, dette er 1 kvadratdecimeter, enn jeg ville ha finne kvadratmeter. Sånn, så her er vi 1 kvadratmeter, hele dette stykket som jeg har tegnet opp her. Men bare med å gå 1 decimeter ned, så har jeg 10 kvadratdecimeter her, og de har jo 10 nedover, så der ser vi at forholdet er 100 kvadratdecimeter på 1 kvadratmeter. Og det forholdet, det skal vi faktisk programmere i dag. Så da har jeg tog med meg Idle her, og jeg har gjort klar et par sånne omgjøringer, der vi kan lage funksjoner for å gjøre om i mellom meter og millimeter. Vi begynner faktisk med denne meter-desimeter-definisjonen. Ikke definisjonen, men funksjonen. Så det andre har jeg bare trykt inn pass på, da jeg skal ikke skrive noe på enda. Vi begynner med denne desimeter. Og det var jo den vi så på på tegningen min her. Der så vi at hvis vi fikk inn 1 meter, så her ser du at jeg skal få inn antall meter i definisjonen, i funksjonen, så skal jeg gange den meteren med noe for å få desimeter. Så jeg skal ta antall meter, jeg må si jeg skal returnere, meter, gange et eller annet for å få desimeter. Og der har vi dette at forholdet i mellom kvadratdesimeter og kvadrat, der har vi at forholdet mellom kvadratmeter og kvadratdesimeter ikke er 1 til 10, sånn som i lengde, men 1 til 100. Så derfor må vi gange meter her med 100.
Så her har jeg en enkel, liten funktion som gir meg omgjøringen fra meter til decimeter. Så her kan jeg da kjøre da, meter til decimeter, og så har jeg etter så heter det 1 kvadratmeter, og så skal vi sjekke ut hva det har vært, så da printer jeg ut den, sånn. Så må jeg lagre den, det var sant. Ja, og da ser vi at vi får 100, og gjerne vi kunne bare skrive en tekst, og her gjerne er kjekkere å få ut en tekst, så vi kjører en F-string på den. Sånn, og så skal vi da ha denne i listepantesen, sånn, og så sier vi at så mange meter, så mange meter er dette er jo kvadratmeter, er så mange kvadratdecimeter. Sånn. Så da kan jeg kjøre ut den. Sånn. Da ser du det her at 1 kvadratmeter er 100 kvadratdecimeter. Decimeter. Så en helt enkel funksjon her, jeg bruker denne return-funksjonen, da skriver ikke selve funksjonen ut noe, men den returnerer tilbake igjen noe til meg når jeg kjører funksjonen. Så det var den. Så kan vi lage en tilsvarende for centimeter. Ja, hvordan vil det se ut? Vi går tilbake inn til den, og så ser vi hva hvis dette her ikke var meter, men at dette var decimeter, og at dette ikke var decimeter, men at dette var centimeter. Vi har jo det samme forholdet i mellom centimeter og decimeter, som vi har i mellom decimeter og meter. Så vi ser at for 1 kvadratdecimeter, så må det være 100 kvadratcentimeter. Så forholdet i mellom kvadratdecimeter, decimeter og kvadratcentimeter er det samme som mellom kvadratmeter og kvadratdecimeter, og dermed så må dette forholdet ganges med hverandre for å få kvadratmeter i forhold til kvadratcentimeter. Ok, det var ganske mye på en gang, men vi kan også tegne det opp her, hvis vi ser 1 meter nå her, 1 decimeter her, så inni her, så må vi ha centimeter, ikke sant? Der må det være centimeter, sånn at her inni er det 100 kvadratcentimeter, og så har vi 100 gange 100, så vi har altså 10.000 kvadratcentimeter i 1 kvadratmeter. Så disse taler i auge enormt fort, og jeg kan kjøre den samme koden her, der jeg bare returnerer at så mange kvadratmeter er så mange kvadrat, var det jo ikke decimeter, men kvadratcentimeter her, og da skal vi ikke gange det med 100, men vi skal gange det med 100 ganger 100, eller med 10.000. Så hvis jeg da kjører en til her, der jeg skriver print meter til centimeter med 1 meter, så kan vi se hvordan det har vært det. Og da ser vi at 1 kvadratmeter var 100, mens 1 kvadratmeter er 100 kvadratdecimeter, men det er 10.000 kvadratcentimeter. Ok, så her fikk du en liten kjapp innføring i omgjøring av meter til kvadrat, kvadratmeter til kvadratdecimeter og til kvadratcentimeter. Da vil jeg at du skal gjøre om til kvadratmillimeter og til kvadratkilometer. Så kan du også godt lage en,
en til. Så kan jeg i tillegg lage en som går ifra millimeter til meter. Og da må du jo skrive inn millimeter her da. Så kjør av den der, så du lager de tre kodene der. En for meter til millimeter, altså det er flate, det snakker om kvadratmeter til kvadratmillimeter. En for kvadratmeter til kvadratkilometer. Og en for kvadratmillimeter til kvadratmeter. Klarer du å vri deg rundt på deg der, så gjør du det. Jeg ønsker deg lykke til med oppgaven.